folkens, og hjertelig velkommen til Jentekveld! Eller bare for å svare på det her med en gang, alle er velkommen. Men denne videoen er til den som måtte føle seg truffet. Jeg var egentlig ikke en del av en jentegjeng da jeg var ung, og er vel egentlig ikke det enda. Har egentlig aldri vært ordentlig en del av en litt større gjeng. Men det er den muligheten jeg har lyst til å prøve å gi dere nå. Så godt jeg kan. Jeg var mye ensom som barn. Jeg hadde et par venner, men jeg følte meg veldig alene sånn, med tanke på hvordan jeg hadde det inni meg. Det var liksom ikke så mange venner jeg kunne snakke med, og hvordan det var inni meg. Derfor så vil jeg lage denne videoen her, at vi har en liten virtuell jentekveld her. Og så kan jo de som selvfølgelig ikke er jenter også få lov til å være med. Men denne videoen her er egentlig til 12 år gamle Nelly. Hun hadde trengt en sånn video. Nå må ikke jeg sette håret mitt på fyr her. Men jeg har tent telys. Jeg har hentet en Coca-Cola. Jeg tenkte jeg skulle poppe nå. Jeg har også funnet meg litt godteri her. Litt smågodt. Det er min favoritt godteri forresten. Hva som står inne her? Love or friends? Spørsmålstegn. Kjæresten min åpnet den ene. Jeg har drukket allerede en sånn her i dag. Og så åpnet den, og så stod det forever inne. Og så ga den til meg, og da ble jeg sånn, forever! Så jeg har liksom senket belysningen litt, og har mobilen min her med litt spørsmål, og bare litt ting som dere har lyst til å snakke om, som ikke er spørsmål, som dere bare har lyst til å si. Skål. Au. Jeg kommer til å brenne meg på denne her. Men skål, sett dere godt til rette. Nå skal vi ha en skikkelig jentekveld, hvor vi bare skal le sammen, og vi skal snakke litt om masse forskjellige rare greier. Ja, håper jeg at dere synes at dette blir gøy. La oss starte. Her er det en som skriver at hun er en guttejente, om det går an å si. Har mange kompiser, og ekstremt god på å bli kompis, men er keen på en fyr, og aner ikke hva jeg skal gjøre, vil ikke friendzone han heller. Åh, det der, noen ganger så har jeg faktisk friendzone uten at jeg har ment det. Og det er bare fordi at noen ganger, så det er ikke det at jeg vil leke, eller før da jeg ikke hadde kjæreste og var yngre og sånn, så var det ikke det at jeg ville leke så hard to get, men jeg ville heller ikke vise at jeg var så interessert, fordi at det er jo veldig sårbart å vise at man er interessert i noen. Og da endte det opp med at jeg friendzone de, selv om jeg ikke mente det. At jeg ble mer en venn. En flørt. Så man må egentlig bare være litt sårbar, og være litt ydmyk, og vise litt sånn små tegn. Og hvis man er redd for at han eller hun eller hen ikke liker deg tilbake, så er det jo bedre å på en måte prøve å finne ut av det, enn at man bare sitter på sidelinjen og ikke aner. Her er det en som skriver at hun er forelsket, og forelskelse er veldig, veldig fint for mange, men det kan også være skikkelig ræva. Og når det er skikkelig ræva, så er det som regel at personen du liker ikke liker deg tilbake, eller at man er så mye mer på denne personen og ikke får like mye tilbake, for eksempel. Og det er det som er så skummelt med kjærlighet, og det å være forelsket. Fordi man må tørre å ta litt sjanser, fordi hvis man blir sittende på rumpa uten å ta noe initiativ selv, så tar ting kjempelang tid, og den andre blir som regel litt uinteressert. Men det er veldig fint å være forelsket hvis personen du er forelsket tilbake. Det er jo den beste følelsen i verden, synes jeg. Så jeg håper veldig at personen du er forelsket i deg også. Hvordan vet man at man har falske venner? Jeg tror at det er noe man vet med tiden, at det tar litt tid å finne ut av om man har falske venner. Og jeg tror man finner det ganske fort ut når kriser og dilemmaer skjer, som, eller for eksempel pandemien da. Hvis du på en måte har venner som vet, jeg kan ta meg som et eksempel. Før jeg fikk meg kjæreste, så var jeg her i leiligheten mye alene, fordi Markus jobbet liksom, og Fredrik hadde fått seg kjæreste og var ikke her, det var før Mathilde flyttet inn. Og da var jeg veldig mye her. Og da var det faktisk venner av meg som jeg trodde kom til og spørre meg hvordan jeg har det. Og de gjorde ikke det. Fordi når man har venner med litt ekstra utfordringer, da, så må man passe litt ekstra på også. Og det var det flere av mine venner som ikke gjorde det. Og det er litt sånn, ok. Fordi jeg vet med meg selv at hvis jeg bryr meg om noen, så vil jeg genuint vite om det mennesket har det bra. Og ikke bare spørre bare for å vise at man er der for den personen, sånn at de skal se på deg som en bra person.
Jeg genuint nysgjerrig på om mine venner har det bra eller ikke, og hvis de ikke har det, så vil jeg gjerne høre, fordi da vil jeg hjelpe dem. Men så har du på en måte de som bare spør bare for å følge skjema, på en måte, hvis dere skjønner. Det jo en måte å finne ut av det på. Og så det bare noen venner som dårlige på å spørre, fordi at de ikke flink på følelser, de ikke flink til å snakke, men da må man jo finne ut om det venner du trenger i ditt liv. Jeg veldig kresen på de jeg henger med. Og hvis jeg ikke kan snakke, i hvert fall litt grann, om mine problemer til noen av mine venner, hva er poenget med å ha de vennene da, på en måte? Hvis du kan på en måte se for deg en venn uten deg, og så at noen kommer og snakker stygt om deg til den vennen, ser du for deg at de står opp for deg, eller ikke? Begynner i 8. klasse til høsten, og synes det skikkelig vanskelig. Har prøvd å kontakte deg på Insta, men du svarer ikke, så jeg har ingen å snakke med. Det vil jeg bare si unnskyld for. Jeg får noen meldinger på Instagram. Jeg prøver å lese de aller fleste, og jeg pleier å gjøre det som regel også. Men jeg har også mitt, og da synes jeg det veldig vanskelig å prøve å hjelpe andre når jeg selv ikke har det så greit inni meg. Så det sikkert det som har skjedd. Eller at jeg har lest meldingen din, og så har jeg tenkt, jeg aner ikke hva jeg skal si. Jeg aner ikke hvordan jeg skal hjelpe dette mennesket. Men det overraskende mange som har sagt at de skal begynne på ny ungdomsskole, eller at de skal begynne i 8., eller at de skal begynne første videregående, eller en ny videregående. Og at de gruer seg veldig, veldig, veldig. Og da vil jeg bare si noe som jeg hørte da jeg var på den alderen, og som jeg tenkte sånn veldig fort igjennom, sånn, det bare noe de sier. Men det faktisk ganske mange, hvis ikke nesten alle, som gruer seg til å begynne på en ny skole. Fordi det ikke nytt bare for deg, det nytt for alle. Og noen bare flinkere på å gjemme den redselen. Noen bare flinkere på å tulle det bort også. Og late som at de mer sikre enn de egentlig er. Og det jo en slags sånn, det som at hvis du faller og noen ser deg, så begynner du å le. Men egentlig så vil du gråte fordi det gjorde vondt. Men du ler fordi du skal beskytte deg selv. Du skal virke tøffere enn det du er. Fordi at da blir ikke du sårbar. Og sånn det i sånne situasjoner også. Og sånn kan det også være for de som skal starte en ny jobb, for eksempel. Men det på en måte lærerne sin jobb da. Å hjelpe barn og ungdom som usikre, redde. Men den følelsen veldig vanlig. Jeg vet at det ikke hjelper, men for meg så etter hvert hjalp det å tenke at den personen jeg ser på nå, den føler sikkert akkurat det samme som meg. Men vær smilende, positiv. Gi de et førsteinntrykk av at du en hyggelig person. Og så ønsker jeg alle dere som skal begynne på ny skole til høsten masse lykke til. Det superspennende. Det bare menneskelig å ha de følelsene som dere sitter med, og det bare positivt. Og så har du jo de råtassene som bare, I don't give a fuck, og som faktisk ikke gruer seg det helt tatt. Og det veldig bra at de har det sånn, for da de trygge. Men det veldig mange som ikke så trygge, og det går helt greit. Begynner å miste litt følelse for typen, noen tips til hvordan det kan bli bedre. Jeg var i akkurat samme situasjon for 6 år siden. Da hadde jeg vært sammen med en type i et par år, og det siste halve året så var det liksom ingen følelser fra min side. Men jeg valgte å bli værende fordi vi hadde leilighet sammen og litt sånne ting. Og det draina meg for energi sånn skikkelig. Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre, og det var på en måte da jeg bestemte meg for å begynne på folkehøyskole. Jeg følte liksom at det var ingenting å jobbe for, fordi jeg kjedet meg i forholdet, og jeg hadde mistet masse følelser. Jeg merket det da jeg og en venninne var ute på shopping. Jeg sitter og leker med den her, det derfor jeg stirrer litt sånn bort. Ja, whatever. Jeg var på shopping med en venninne, og hun hadde også kjæreste på den tiden, og da dro vi på sånn Lindex eller noe, fordi hun skulle kjøpe 6 undertøy til kjæresten sin. Og hun bare, jeg gleder meg sånn til å vise meg frem i dette her, og jeg bare sånn, jeg også likte å gå i sånn undertøy, og likte å føle meg fin og sexy og sånn, men jeg hadde ikke noe lyst til å vise meg for kjæresten min, og da tenkte jeg sånn, oi, her det noe gærent. Og det veldig kjipt å miste følelser for noen som sunne for deg, men jeg tenker at hvis det et sunt forhold, og du har det bra med han, så tenker jeg jo, prøv å finne på ting. Det veldig mange som gjør det slutt i korona, og det fordi at man går opp av hverandre, man gjør ingenting fordi alt stengt og sånne ting. Men prøv å gå ut og bovle, gå ut og spille minigolf, basketball, svømming. Prøv å finne på ting som dere ikke har gjort på en stund. Så får man kanskje tilbake litt følelser, jeg vet ikke. Men jeg heier på dere. Det jo ikke noe gøy å føle det sånn når man glad i noen. Her det en som lurer på hvordan det går med meg generelt. Og det så vanskelig å svare på, fordi det går så veldig, veldig opp og ned med hvordan jeg har det.
Men jeg har på en måte funnet et lite mønster nå, som gjør at jeg har det bedre med meg selv. Og det er at jeg prøver å være, liksom, ha noen dager i uka hvor jeg bare er meg, og bare gjør det jeg vil. Jeg lager akkurat den middagen jeg vil, jeg ser akkurat på det TV-programmet jeg vil, bader i badekaret i 2 timer, jeg gjør, altså sånne ting da. Og det tror jeg man har veldig godt av. Og så er det så deilig å se kjæresten min igjen etter en dag. For jeg vil jo være med han hele tiden. Men jeg setter så ekstremt pris på den alenetiden, så den balansegangen der tror jeg at jeg har funnet ut av. Og så er det sånn at når periodene mine liksom er veldig langt nede, så har jeg veldig respektfulle, heter det det, mennesker rundt meg, og det har hjulpet meg veldig mye. Så sånn generelt så har jeg det egentlig ikke så bra, fordi jeg har hatt veldig mye nedganger den siste tiden, men de varer ikke like lenge som de pleide. Jeg synes det er flaut å bo i en fattig familie, men jeg elsker familien min. Og det tviler jeg ikke på. Grunnen til at jeg tok med den her er jo fordi at jeg på en måte har gått gjennom det samme. Jeg er jo oppvokst sammen med mammaen min frem til jeg var 14. Og vi også hadde ofte veldig lite penger. Og det var ikke det at jeg syntes at det var noe flaut, så vidt jeg husker. Men jeg var veldig flink på å sammenligne min familie versus mine venners familie. Og det ødela meg litt sånn, åh, de har 2 biler, de har 2 foreldre som bor sammen, de spiser middag hver dag, de har masse nye klær hele tiden. Men så har jeg på en måte forstått i ettertid, familie handler ikke om penger, familie handler om omsorg og mennesker som velger å ville gjøre alt for deg, til tross for at de ikke har så mye penger, til tross for at de ikke har det så greit med seg selv. Det er familie. Familie er de som alltid støtter deg, og det er de som alltid er ved deg når du ikke har det bra. Familie er ikke dyre klær, eller nytt sengetøy annenhver dag, eller det beste jeg kom på. Familie er ordentlig kjærlighet og omsorg. Og det er det jeg synes er så fint når du skriver, men jeg elsker familien min, og selvfølgelig elsker du familien din. Jeg så elsket mamma over alt på jord, selv om vi ikke hadde så mye penger. Men jeg har aldri hatt et menneske i mitt liv som har brydd seg så mye om meg som det mamma har gjort. Og det er jo det som teller. Om du får deg 5 nye plagg i uka, så har jo ikke det noen ting å si når du blir 20 år. Det som har noe å si er at du har den familien du har som bryr seg om deg, og som står bak deg i en slåsskamp. Men jeg forstår følelsen din, og jeg forstår det her med å sitte på skolebenken etter sommerferien, og læreren sier, hva, ja, hvor har dere reist i sommerferien? Jeg var hjemme. Jeg vil bare si at dine videoer har hjulpet meg så mye. Jeg har lært mer av deg enn av noen andre voksne her i livet mitt. Tusen takk. Jeg ble veldig rørt når jeg leste den meldingen her. Det betyr mye for meg. At du tror jeg er en voksen? Neida. Men tusen takk. Det betyr mye at du skriver det. Jeg tar det veldig til meg. Jeg er avhengig av nikotin, og jeg har skjult det for mamma i 1 år, og kommer til å gjøre det lenger. Jeg husker den perioden der selv, når jeg begynte å røyke, og at jeg prøvde å skjule det. Da begynte jeg å røyke når jeg bodde i fosterfamilie. Og jeg klarte ikke å skjule det så lenge da, for å si det sånn. Men det var på en måte veldig sånn kjennepreken første gangen. Og så visste de om det, på en måte. Jeg bare dreit i å røyke da jeg var hjemme. Eller jeg hadde en røykpakke eller noe, så på natta så gikk jeg ut og røykte. Og det var så stress. Snike seg ut og ta seg en røyk og spraye parfyme og munnskyld, ikke sant? Jeg var jo helt paranoid. Det var tider. Men der, jeg tror at det kommer til å bli lettere for deg hvis du sier det. Men jeg skjønner hvis du ikke vil gjøre det. Det blir liksom så mye ekstra krangling og diskusjoner, og man vil jo helst ikke det. Nå vil jeg ha en godteri. Hva er deres favorittsmågodt? Min er svarte krokodiller. Svarte krokodiller og peacemakers. De er jeg også veldig glad i. Jeg har en venn som sliter mye, og jeg føler hun bare snakker til meg når hun trenger råd. Jeg vil være der for henne, men synes det er vanskelig da jeg går gjennom ting selv, men ikke er like åpen om problemene mine på samme måte som hun er. Hva bør jeg gjøre? Dette er jo et kjempedilemma, fordi man vil hjelpe, men det er som jeg sier også, at jeg har lyst til å hjelpe alle som skriver til meg på Instagram, men så vil ikke jeg skrive til de sånn, hei, har det ikke så greit selv, kan ikke hjelpe deg. Jeg tenker jo at hvis det er en venninne, jeg skjønner at du ikke er så åpen om det, og du trenger ikke være åpen om det heller, men du kan bare si det til henne,
at beklager hvis jeg ikke har vært en så god venn for deg som det jeg har pleid å være med å hjelpe deg og sånn, men jeg har det faktisk ikke så greit selv. Jeg er ikke klar for å snakke om det, men bare sånn at du vet at det er derfor jeg er litt fjern da, eller på en måte distant liksom. Og hvis det er en ordentlig venninne for deg, og så vil hun forstå det, og spesielt også hvis hun har det litt trøblete selv, så vil hun forstå det, og da tror jeg at det vil bli mye enklere for deg, eller jeg vet at det kommer til å bli mye enklere for deg, for at da slutter hun kanskje å si like mye som det hun gjør. Kanskje hun bruker flere skuldre hun kan gråte på, i stedet for bare din, sånn at du slipper å ta all den byrden. Åh, jeg er så tørst, men colaen hjelper jo ikke, det er ikke noe tørstedrikk. Se forresten hva kjæresten min bestilte til meg. Jeg skal aldri våkne opp uten deg igjen. Det er sånn der man kan designe selv. Så søt. Ja, jeg vil bare vise deg. Og en annen ting som jeg har her er det hjertet her. Det er også fra, unnskyld at jeg blir litt klistret nå, men det er også fra kjæresten min. Det er sånn babybell, noen som er utenpå babybell. Det er en av de første gangene han sov her. Så lagde han frokost, og så ga han meg det her. Jeg har fått meg en romantiker kjæreste, dere. Så den er litt morsom å ha, da. Jeg driver med pole dance og skal få en pole på rommet. Nå blir jeg kalt stripper igjen, bryr meg ikke. Stripper igjen, har du blitt kalt stripper tidligere? Det er ganske spesielt. Men så kult! Altså, pole dance, jeg forklarer jo hvor bra trening det er. Det er helt... Jeg har prøvd. Jeg har ikke gått på noen sånne pole dance-kurs. Men jeg har liksom tatt i en pole dance sånn stang. Og det å prøve å holde seg oppe og at man går rundt og... Det er faen meg bra trening, altså. Så ha det hjemme, det er jo bare superkult. Ikke et spørsmål, men jeg er nesten helt sikker på at jeg er bi. Og det... Gjorde meg veldig glad når jeg leste det, fordi ikke noe mer varmer hjertet mitt enn at folk bare endelig klarer å finne en ro med seg selv. For jeg har et sånt hjerte for alle de som ikke føler at de tilhører en plass. Fordi det fortjener alle. Alle tilhører en plass. Man bare bruker litt tid noen ganger på å finne ut av hvor. Så det gjorde meg skikkelig glad. Det er fint å høre. Hvordan blir kvitt en jente det er så mye drama med når du har prøvd så mange forskjellige ting? Jeg er så splittet her, fordi jeg forstår hva du mener. Dramafolk er the worst, men jeg tenker jo at det er en grunn til at det blir mye drama. Det kan være en jente som er veldig, veldig usikker på seg selv, og som føler hun ikke passer helt inn. Er det noen av dere i den gjengen, om dere er en gjeng, er det noen som har satt seg ned med henne og liksom snakket ut om hvordan hun har det? Jeg tenker det må jo være en grunn til at man velger å lage drama. Jeg tenker sånn at hvis en person i en vennegjeng lager drama, så betyr det at personen er trygg på dere. Åh, jeg skjønner så godt hva du mener, fordi det drainer energi. Men samtidig, det å bare bli kvitt henne, det høres så drastisk ut da. Men hva er det dere har prøvd da? Da må dere bare være ærlige med henne si at det gir oss mer negativ energi enn positiv ved å ha deg som venninne. Hva er det som er greia, på en måte? Og hvis ikke det blir noen forandring, så må man bare være ærlig, i stedet for å ghoste. Eller være frekk, da. Og si ifra på en ordentlig og snill måte, sånn at hun jenta har en real sjans, da, på en måte, jeg vet ikke, skjerpe seg litt. Fordi jeg sier jo ikke noe at selv om personen ikke har det så greit med seg selv, så gjør det opp for å behandle og lage, behandle folk dårlig og lage drama, liksom. Absolutt ikke. Men det er jo som regel et lite rop om hjelp, føler jeg. Jeg ønsker å informere om at jeg forelsket meg i bestekompisen min, og tror ikke han er keen. Det må jo være det verste. Å forelske seg i noen som du vet bare ser på deg som en venn. Uffa meg! Men ja, man vet jo ikke før man prater ut om det da. Du kan jo prøve å gjøre litt sånn små hint, eller så kommer bort i hånden hans litt, bare sånn, oi. Jeg må bare si at kanalen din og det du poster er et lite lys i min hverdag. Takk! Jeg har endelig fått time for medisiner for ADHD. Ser endelig litt lys for alt nå. Håper det funker for deg. Jeg også gikk jo på medisiner. Jeg gikk på 3 forskjellige typer faktisk. Før jeg fant en som funket for meg. Og når den funket for meg, den siste, så ble ting veldig mye bedre. Så hei på deg. Tips til romantiske ting man som jente kan gjøre for typen sin. Åh, gud av meg, ja. Jeg trodde jo jeg var skikkelig, skikkelig romantisk. Men det var før jeg ble sammen med en person som var romantisk. Fordi i de forholdene jeg har tidligere, så har ikke de som jeg har vært sammen med vært romantiske. Og det er derfor jeg tror at jeg har vært mer romantisk enn jeg egentlig er. Og en ting som kjæresten min gjør ofte, og jeg tenker sånn, som jente kan gjøre for Gud, altså man kan jo gjøre det alle veier. Det spiller jo ingen rolle hva slags kjønn man er. Romantisk er romantisk på en måte. Men noe kjæresten min er veldig, veldig flink til, det er å følge med på meg når jeg snakker om ting. Jeg kan nevne ting. Åh, den her har vært så kult å ha, eller åh, den her har jeg lyst på, eller åh, det her har jeg lyst til å gjøre. Og så en uke senere, så har han enten kjøpt det til meg, eller så har vi gått og gjort denne tingen. Og det synes jeg er veldig romantisk, fordi det viser så mye hvor mye en person betyr for deg, når du sitter og hører etter, og du gjør noe med det personen.
personen sier. Så hvis kjæresten din nevner noe han har lyst til å gjøre, eller et eller annet sånt, så overrask han med det. Overrask med en piknik, for eksempel, eller frokost, en søt frokost med hjertepannekaker. En gang når kjæresten min kom hit, så hadde jeg kledd meg litt... litt pent, og så kom han inn på rommet, og så hadde jeg lagt håndklær på senga, og så hadde jeg satt frem massasjeolje. Han hadde hatt en lang dag på jobb, og var sliten, og var midt i korona, og det var litt sånn tungt og sånn. Og så masserte han, og så hørte vi på fin pianomusikk, og han ble skikkelig døsig, og liksom gjøre litt sånne fine ting for kjæresten din. Og... eller så kan du gjøre noe gøy, da, som noe som ting er åpnet, sånn paintball, eller gå og svømme, eller spille krokket eller krikket eller hva det heter. Dra på en liten tur, kjør en tur. Det blir romantisk når man gjør det til noe romantisk. Jeg tror kjæresten min er utro og sender dick pic. Hva skal jeg gjøre? Skal jeg bare spørre han? Ja, det tror jeg er eneste måten du får funnet ut av det på. Det er å si at jeg har på en følelse av at du gjør det, og jeg må bare spørre deg. Hvis han sier nei, så får du bare velge å stole på han eller å ikke stole på han. Men hvis det er en følelse som gnager så veldig, så må du jo prøve å finne ut om det er verdt å være sammen med han. Men det er jo en grunn til at du tror at han sender dick pics til andre. Noe som er veldig rart. Gutt, må slutte med det der. Ingen ønsker dick pics med mindre man er i et forhold og kjenner hverandre. Altså det er sikkert noen som gjør det, men altså det er veldig få. Alle jeg har hørt om som har fått dick pics har blokkert personen etterpå. Get the fuck out! It's nasty. Føler at jeg gjør noe feil når jeg tar på meg selv? Det burde du ikke gjøre. Det er så normalt å ta på seg selv. Det er kjempenaturlig. Alle gjør det i alle aldre. Ikke skam deg. Vedde på at alle i klassen din gjør det. Har du besvimt noen gang? I så fall hvordan og digger kanalen din alt du gjør. Tusen takk. Ja, jeg har besvimt. Noen ganger når jeg får et angstanfall, så blekker jeg ut i sånn et par sekunder. Men jeg har besvimt ordentlig en gang. Og det var, hvor gammel var jeg da? Da bodde jeg hos min siste fosterfamilie, så jeg var kanskje sånn 16-17 eller noe. Men jeg skulle ta bedøvelse i en tann, eller tannkjøttet var betent, og så skulle jeg ta bedøvelse. Og så merket jeg at jeg grua meg så fælt, og så merket jeg at det var nesten som et anfall, litt sånn her at man begynner å kaldsvette. Så jeg bare... Kan du åpne vinduet? Du må ta vinduet. Jeg er så varm. Det ble helt sånn. Og så åpnet tannlegen vinduet, og så i det han satt sprøyta og tok den ut igjen, så gjorde det så vondt. Og jeg bare kjente, nå svimmer jeg. Nå må jeg ha luft. Jeg må ha luft. Så jeg reiser meg opp fra tannlegestolen, går bort til vinduet, husker ingenting. Plutselig ligger jeg på gulvet, og fostermora mi som satt i gangen og ventet på meg til jeg skulle bli ferdig hos tannlegen, plutselig, hun sto der plutselig inne hos tannlegen, og jeg hadde klut på panna. Det var så ekkelt. Og det som er så ekkelt med å besvime er at du kan slå deg skikkelig. Men jeg gjorde ikke det da. Jeg vet ikke helt hva som skjedde, om tannlegen rakk å ta meg imot, eller hva det var, men jeg lå på gulvet i hvert fall. Jeg hadde ikke noe vondt noe sted, så vidt jeg husker. Uff. Sliter litt, og tenkte å gå på folkeskole neste år for å få venner, møte nye folk. Hvordan var din opplevelse på folkehøyskole? Min opplevelse var veldig bra. Det er absolutt et sted for hvem som helst, holdt jeg på å si. Altså, det er... alle slags mulige mennesker går på folkehøyskole samlet. Og det beste er at så å si ingen kjenner hverandre. Jeg var veldig heldig fordi et par måneder før skolen startet, så var alle elevene i en sånn her Facebook-gruppe. Sånn at jeg ble kjent med en gjeng der, sånn at vi hadde vår egen chat et par måneder før skolen begynte, så vi kjente hverandre fra før når vi begynte, på en måte da. Så for min del, med den angsten som jeg satt med, så var det... alfa og mega. Det er en av mine beste år, absolutt. Jeg koste meg så mye der, og er absolutt noe jeg ville satsa på om jeg hadde følt meg litt utenfor noe jeg gjorde. Ikke hadde så mye venner, og jeg sleit litt. Fordi der fikk jeg virkelig mestringsfølelse. Jeg hadde den linja som jeg følte for, og den jeg kunne, og sånn. Og man får et fantastisk samhold, og det er helt jævlig når man slutter. Fordi at man bor jo med hverandre, på en måte. Si noe godt jeg kan spise. Da kan jeg ramse opp en melding som jeg sendte til kjæresten min for noen dager siden, hvor han spurte hva vi kunne spise til middag, så nevnte jeg bare masse greier. Taco, biff, kylling og ris, sushi, løvbiff med bearnés og tjukke potetfries, wok med cashew, ovnsbakt laks, spaghetti bolognese, hjemmelaget kjøttboller med ertestuing, eller bakt potet. Oi, nå skrev han hallo. Hei, akkurat nå. Det gjør meg ofte veldig sliten og fort sur, føler jeg har mye følelser, og spesielt sinne. Har du opplevd noe lignende, eller har du noen tips til hva jeg kan gjøre? Uansett, love you. Grunnet ADHD-en min, så har jeg et humør som går sånn, og ikke bare sånn, men det går sånn her. Jeg blir kjempefort sint og irritert i perioder hvor jeg er mye sliten. Det jeg har lært
opp gjennom årene, som er alfa og omega for min del, er at jeg fjerner meg fra en situasjon. Når jeg merker at jeg blir veldig irritert, eller hvis jeg havner i en diskusjon med kjæresten min, for eksempel, eller venner, eller whatever, og jeg blir irritert, og jeg føler at man ikke kommer noen vei, så sier jeg bare, vet du hva, nå, åh. Og så forsvinner jeg i en time, og så roer jeg meg ned, og så går det an å på en måte fortsette. Og da ser man ting fra et litt annet perspektiv. Og det er en ekstra utfordring med de som har ADHD. De har et ekstremt humør, det er kjempeslitsomt. Ikke bare for deg selv, men også for de rundt deg. Men det er sånn man er, og man får jo dempe det på ADHD-medisiner, men det har jeg valgt selv at jeg ikke har lyst til å gå på. Fordi jeg er meg uten medisiner, jeg vil ikke være en annen person. Så det å fjerne seg selv fra situasjonen, slutt å henge seg opp i småting. Om det er en liten ting som irriterer deg, dropp å si det. Hvordan går det, jenta mi? Skriver han. Arr, jeg er så usikker på om jeg har følelser for en dude. Tips til å vite det sikkert. Prøv å se for deg han. Med en annen person. Og at de har det kjempebra sammen. Gjør det deg sjalu? Ikke? Da liker du han ikke. Hvis du gjør deg litt sjalu, eller at du skulle ønske at han var din, there you have it. Føler mamma ser på meg som et barn. Jeg blir 14 i august, og vil hun skal se at jeg blir eldre. Og det skjønner jeg så godt. Foreldre er, og vil alltid være, tror jeg, personer som vil se på deg som så liten som mulig. Fordi at det er skummelt for foreldre å se at barna deres vokser, og snart skal flytte ut, og sånn, ikke sant? Og hun vet nok det, at du er gammel nok til å ta visse avgjørelser. Og det er jo bare å liksom himle med øya, bare, mamma! Jeg er faktisk 14 år, jeg vet mer enn du tror, og jeg skjønner mer enn du tror, og jeg klarer å ta vare på meg selv mer enn du tror. Men foreldre, altså, de kommer aldri til å slutte å se på barna sine som små, tror jeg. Mamma så er jo litt sånn, «Åh, du har blitt så voksen», sier hun, selv om jeg snart er 28 år. Blitt så voksen, det er jo, har jeg vært i noen år da. Jeg tror pappa har et pengeproblem, men tør ikke spørre hva gjør jeg. Det her er jo noe som påvirker barn mye mer enn foreldre tror, men samtidig så vil jeg at du skal vite at penger er ikke noe du skal tenke på, det er ikke ditt problem. Vi har et system i Norge nå som gjør det sånn at barn ikke skal merke det på en måte, at foreldrene har lite penger på samme nivå som da jeg var 12 år, da fikk man jo mye mindre utbetalt enn det man kan få nå. Men det her er ikke et problem som du skal tenke på. Pappaen din fikser. Det er liksom sånn det er å bo i Norge. Vi får den hjelpen vi trenger. Hvem som helst får de som trenger penger og sitter i en vanskelig situasjon, de får penger fra staten, og spesielt ekstra når man har barn. Men det siste han vil er nok at du skal tenke på at han har et pengeproblem. Men du kan jo spørre han. Det kan jo hende at han vil snakke med deg om det. Jeg vet ikke hvor gammel du er, men du kan jo vise at du tenker på han da, på en måte. Tror du din nåværende kjæreste er din livskjærlighet? Ja. Det tror jeg. Jeg har aldri følt meg så trygg, så tatt vare på, fin med noen andre. Han er veldig, veldig spesiell, og jeg håper at dere får hilse på han en dag. Hva gjør man når bestevennen din har blitt taper og upopulær? I need help. Hun trenger å komme seg vekk fra deg i hvert fall. For å skrive det om bestevennen din, det er kun bestevennen din. Da går du og er taper sammen med bestevennen din, skjønner du hva jeg mener? For det første, ingen er tapere. Upopulær. Altså, hva slags holdning er det her? Hadde jeg gått på ungdomsskolen og sett at venninna mi, bestevenninna mi, hadde skrevet sånn til en person? Bye, Felicia, det jeg sagt, altså, det har funnet meg nye venner. Dette er en grusom holdning, og hun fortjener bedre venner enn deg. Dette synes jeg, dette er ikke greit. Hvordan få flere følgere på Insta? Jeg har de følgerne jeg har fordi jeg har den YouTube-kanalen jeg har, og fordi at jeg har skapt et navn for meg selv. Hvis man ikke har gjort det enda, så jeg aner ikke. Jeg har aldri vært noen Instagram-guru. Jeg har bare lagt ut, jeg har liksom prøvd å få til en feed, men jeg får det ikke til. Jeg synes ikke jeg får det til. Min Instagram er rotete, but I don't give a fuck. I don't give a fuck. Men jeg tenker jo at folk liker å følge mennesker som er aktive, men ikke som legger ut 3 innlegg om dagen. Prøv å finne tema, kanskje mye farger, lite farger, en spesiell farge, at det er klint, at det er rotete. I don't know, I don't give a fuck. Har du fått koronavaksine? Yes, det har jeg. Fikk det på torsdag, onsdag. Og i dag er det fredag. Så nå har jeg ikke noe vondt i armen lenger. Jeg hadde bittelitt vondt i armen på kvelden etter jeg hadde tatt den. Og dagen etterpå. Men så tok jeg et par Paracet, og så var det liksom det. Og så følte jeg meg litt døsig. Jeg sov veldig godt første natta. Camilla, da sov jeg hos Camilla, og Camilla sa sånn, «Å, du går til å sove så godt», og det gjorde jeg, så kjempegodt. Så skal jeg ta andre dose i september, så det er en stund til da. Har du troa på langdistanseforhold på 2 timer når man er 17 og 18?
Ja, jeg hadde, mitt første forhold var faktisk langdistanse, og da var jeg 15-17 år, hvor vi var sammen. Vi ble forlovet etter ett år. Han flyttet til Gol etter ett år til etter det. Så det kan så absolutt funke. Hvis man har følelser for hverandre og er glad i hverandre, så kan det absolutt funke. Yes, folkens, men det var jentekvelden. Da var den over. Likte dere viben? Var det koselig, hyggelig? Jeg har slappet masse av mens jeg ligger her og snakker med dere. Jeg har koset meg skikkelig. Det har vært litt sånn, jeg har ikke fått noe svar, liksom, men ellers så synes jeg det har vært veldig hyggelig. Og føler meg mer som en del av en gjeng når jeg vet at dere sitter og ser på. Så jeg koser meg masse. Jeg håper at den videoen her var interessant, at den ga en god vibe, og at den ga en følelse av inklusivitet, inkludering. Så håper jeg at du tar godt vare på deg selv, og tar godt vare på de som er rundt deg. Vi snakkes i neste video. Take care. Love you. Ha det.